han igjen. Han klager, de seg. Og så inn til naboen. Hæ? Ja, finner han en Tuva, så kan det være en nabo eller ikke. En av grunnene til at jeg er så veldig glad i Tuva, er at den får så mye pepper. Da. Det er avisartikler, det er i ukeblader, det er på nyheten at alle hater den Tuvaen. Og jeg tenker, noen må jo like noe, så da tar jeg den rollen på meg. Pluss at det er unektelig en veldig billig løpemetersplante. Det er veldig mange av artiklene som forteller om stygge, de blir så stygge hekker og sånn nå, men du ser sånn som her, et stort hull, et stort luftig hull, og det er på grunn av at de mest sannsynlig har bare plantet den og latt det gå sin gang. Ikke noe trimming i det hele tatt. Ytterst er den veldig grønn og fine skuddene. Der er det veldig fint å trimme. Hvis du begynner å komme inn på den V-aktige delen her, og da kan du ende opp med et stort hull. Et stort brunt hull midt i tujaeiken, og det har du ikke lyst på. Det er en jungel med trimmere der ute. Den her er elektrisk på ledning. Fin og grei å bruke, men altså har du innmari stor tomt, så må du ha veldig mange meter skjøtledning. En med motor på, da trenger turtallet på motoren å gå ned, og saksene går ennå. Mens du ser den her, den stopper momentant. Og det som er fint med den er at det slipper hørselvern. Noe av det verste jeg vet er det på midt på sommeren når det er supervarmt å stå. Og så kjenner du svetten inni øreklokkene bare begynner å dryppe. Den her er elektrisk, så den bråker mye mindre.